Hores, mun namn är Aslak Heikka Hatta Björn. Jag är munlän rädd i de roxa spelodaga stora dyrki okkos. Hallå, jag heter Aslak Heikka Hatta Björn och jag är näringspolitisk rådgivare i Rött sin stortingsgruppe. Och den här uka så är det samisk språkuke. Det betyder att Sametinget och sameföreningar och olika institutioner håller samiska språk, arrangemang och tiltak runt omkring i hela landet. För ett par uker sedan så var det ju stora aktioner i Oslo i protest mot att myndigheterna inte har följt upp Fosendommen, selv om det 2 år siden Høyesterett sa at vindmøllene på Fosen er satt opp ulovlig og utgjør et menneskerettighetsbrudd. Og under de aksjonene så var det masse samiske aktivister som ropte slagordet JSV. Så i samisk språkukes ånd så tenkte jeg at jeg skulle prøve å forklare litt hva det her slagordet betyr og hvor det kommer fra. JSV, det er 3 av de mest brukte bokstavene i det samiske alfabetet. Og siden 1970-tallet så har det vært et slagord og et symbol på samisk kulturell og politisk mobilisering. Man er litt usikker på hvor slagordet ble brukt første gang. Noen sier at det var på et folkemøte i Mäzö under Alta-kampen, mens andre sier at det var på et litteraturseminar i Sirma i Tana i 1972. De 3 bokstavene kan stå for flere ulike ting. JSV kan stå for Kjærlighet Sami Verdet, altså skriv samiske venner, og det passer veldig godt på et samisk litteraturseminar. Men det er mest kjent som Kjærlighet Sami Vonja, eller Vis samisk ånd. Og da blir det jo et slagord om å være stolt av å være samisk, som feirer samisk kulturell egenart og samisk kamp. Så da blir det et slagord litt som Black Power fra borgerrettsbevegelsen i USA, eller Red Power fra urfolksbevegelsen i USA og Kanada. Så når unge Fosen-aksjonister i dag roper JSV utenfor Stortinget og utenfor regjeringsbygg, så går det i en lang linje av kamp for samisk kultur og samisk verdighet. Det er en måte å vise stolthet over samisk kultur, samtidig som man anerkjenner og hedrer dem som har gått før oss.